er ferdig, gå. Åh, oh, fy faen. Hvor mange kjærester har Heidi hatt? Heidi har faktisk ikke hatt så mange kjærester. Har vært veldig stille og rolig egentlig. Vært med en guttejente. Hengt med mye gutter, men ikke hatt så mye kjærester. Faktisk. Frank? Jeg vet ikke, du har jo ikke hatt så mange egentlig. Men nå den siste tiden så har jeg litt sånn... Hva mener du? Nei. Nei, den har ikke hatt så mange kjærester altså. Uvanne. Jeg vet da, jeg tror kanskje jeg må nevne den bare overkroppen din, altså. Han er ekstremt, og uansett hva han gjør, så skal han kle seg, altså. Det er den varmeste sommeren enn for nå, så ja, jeg må jo kle meg litt klær, rett og slett. Jeg er veldig glad å vise seg fram. Heidis største uvanne er faktisk at hun skuffer fis. Hun fiser alltid. Du snakker om deg selv, du! Nå skal du bare finne på at du bare tar fange fisen, og så bare kaste den i ansiktet på deg. Det liker jeg ikke. Helt inntil der da. Ja, det gikk seg. Ja, men se hvordan jeg ligger sånn okay, over. Okay, ja. Ok da. Det er lov, er det ikke det? Nei. Vet du hva, vi spøker faktisk om det meste. Det er ganske sånn stor takhøyde i familien vår, altså. Vi spøker, vi tuller aldri om trening. For det er viktig. Ja, det er faktisk sant. Der er vi veldig seriøse begge to. Hva var det, Frank? Ja, kanskje under VM, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje når jeg var selvutnevnt pressesjef for Heidi under... Ja, da var jeg forbanna på han. Ja. Jeg var forbanna på Heidi når hun la ut et bilde av meg i kjole og høyhæla i sko. Ja, ja. Det er det han sier. Han er veldig glad i å kle seg i kjoler. Det er den beste mamma-spiller, er det? Yes! Ja, det er topp.